parken. Hva for? Pakningen som jeg hadde her. Er det den? Ja, den er det. Det er akkurat den der. Ville, kom! Pappa er fri til mamma. Seriøst? Altså... Jenta mi? Mm-hmm. Vil du gifte deg med meg? Ja, det er kjempelyst til. Var det det? Ja! Da setter jeg på deg denne ringen som et tegn på min kjærlighet. Det er den fineste pakningen jeg har fått noen gang. Det er den fineste pakningen jeg har. Er det sant? 24 karat gummi. Jeg skal forresten ikke bytte navn lenger. Hæ? Skal du... Nå har jeg ventet meg til Kate, jeg, nå. Han utvekslingseleven var en taper. Og med Pedersen, skal du fortsatt hete det, eller? Ikke hvis jeg gifter dere. Da blir jeg den eneste huset som heter Berg. Nå får du meg til å begynne å grine, han er kjempedust. Jeg trenger den pakningen, egentlig. Nei, det får du ikke. Det er min.